Hei, hei, Espen Harvard, Interfoto TV. Carl Zeiss har jo lenge vært det seriøse optikkalternativet for brukerne av digitale sperreleflekser. Manuellfokusobjektivene har jo hatt en enestående performance og kvalitet hele veien. I fjor ble jo en ny serie lansert som hadde navnet Otus, og man snakket da om at 55mm med 1,4 i lysstyrke var verdens beste normalobjektiv. Det som er nytt av Photokina i år, er jo også at objektivet nå har kommet i en 85mm versjon. Altså en 85-1,4 med kanskje den beste linjeoppløsningen som har vært laget noen gang på et sånt objektiv. Dette er bare en helt perfekt kombinasjon for seriøse Canon- og Nikon-brukere, og ikke minst også til videoproduksjon. Takk for meg.